Gå inn på Kittoons og la den uendelige underholdningen begynne. I kapittel møtte Crybabies Narvi, en baby med evnen til å forvandle alt i gull. De hjalp Narvi med å kontrollere kreftene sine. Vi har bare et lite problem vi må løse. Legenden om Narvi del 2. Baby Fantasy har nok løsningen. Og da vil ikke Nara være gull noe lenger. Og vi kan leke sammen igjen! Ja! Skal du på trilleshowet? Missy! Hun er så treg, det går ikke an! Vi kommer til å være for sene til trylleshowet! Kom her! Hæ? En ny baby! Hei, babyer! Og han holder en gullstatue! Dette er vår nye venn, Narvi. Og det han har i armene er ikke en gullstatue. Hun heter Nara, og er dyret mitt. Det er bare det at litt av kreftene mine kom ut og forvandlet henne til gull. Kan du hjelpe, Tina? Selvfølgelig! Jeg finner ut av det. Vi har allerede gått glipp av showet. Det går fint. Det gir meg en grunn til å gi deg en gave. Jeg liker å gi ting. Gjør et gulldyr tilbake til et kjæledyr. Jeg har løsningen, men det blir ikke lett. Det koster dyrt. Det går fint. Vi vil hjelpe. Ok, hør på teksten i sangen min. If you want to break this magical spell, you need to search for the pure water. Then you submerge it 3 times, and then you sing this song. And on the last drop of water, the water will get its water done. Water that's more magical and pure, so refreshing and so bubbly. Don't submerge it in the bathtub, because for sure it will not work. And don't dig a hole in the sand, it also will not work. Water that's more magical and pure, so refreshing and so bubbly. There's just one place that's magical, and now I say it tragically. For i dag. Jeg er sikker på at vi finner løsningen i Lalas tryllebok. Trylleboken er hemmelig. Lala kommer aldri til å gi den til oss. Jeg liker det ikke, men vi må låne den. Og nå leser jeg de magiske ord. Abrakadabra, hokus pokus, den blir til en søt iskrem. Unnskyld, Lala. Jeg tror vi skal la Dreamy være den som lager iskrem. Der er boken. For dette trikset trenger du en billig. Gi applaus til Jazzy. Velg et kort. Veldig bra. Du kunne ha valgt hvilket som helst, men valgt det. Se på det. Liker du det? Perfekt. Nå strør jeg litt magisk pulver i denne flosshatten. Og inne i hatten finner jeg... Jazzy, kan du vise oss kortet? Rosen! La oss se hva jeg finner. Hæ? Rim? Ups, takk for meg! Vi sier farvel til Lala med masse applaus! Hvordan forsvant hun? Men, hva gjør dere her? Vi ville se trylleboken din, sånn at vi kan hjelpe en ny venn. Vel, dere burde ha spurt meg! Dere ødela nesten showet! Hun sa nest! Boken har bare tips! Det er magikeren som er stor dyktig! Her er den! Trylleformelen funker bare hvis den blir sagt i vannet! Siden mangler en del! Hvor er den? Den er fanget i boblen! Hva skal vi gjøre nå? Han gjorde boblen til gull! Bra jobbet, Narvi! Trylleformelen funker bare hvis den blir sagt i vannet, i den store regnbuesjøen. Ja, vi har det! Golden Magic Tears! Wow! Gullpyjamas! Ja!
med orkaner! Ikke gå glipp av neste episode! Legenden om Narvi, del 1. Og sånn fant vi ut at den ekle lukten kom fra bleia hans. Ups. Tilbake. Fra bleia hans. Wow! Bra reflekser. Tusen takk. Det er min tur. Forsiktig, for dette onde monsteret hater babyer. Jeg presenterer legenden om Narvi. Wow! Narvi! Med kraften av sitt gyllene horn kunne Narvi forvandle alt han så på til gull. Han må ha sett på den gyllene smokken. Og det er derfor den er gyllen. Riktig. Kan han få gylle surfebrettet mitt? Ingen baby har våget å nærme seg Narvi. Da er jeg ikke interessert. Prøv du da. Jeg går og ser etter nye stjernetegn. Det er mye Hæ? Mindre farlig. Jeg vil ta bilder. Hei, av med blitsen. Vi blir blenda. Og hvem skal vise dere veien? Hvem skal? Hvem skal? Dette er hva som skjer når jeg snakker for mye. Monstre kan ikke være så ille. Tror du gullmagien er ekte? Jeg tar på disse, bare i tilfelle. Sjekk sine solbriller! Ja, jeg lånte de... Oh, vi nærmer oss! Følg meg! Vi har gått i 3 timer, og vi er fortsatt på stedet vi begynte. Hva med å dra hjem? En gyllen stein! Det betyr bare én ting. Hæ? Det er hulen til Narvi! Da har dere sett det. La oss dra hjemover før han våkner. Narvi! Vi vil møte deg! Liker du iskrem? Hjelp! Hjelp! Jeg får vannløsningen! Kanskje han ikke ville gjøre oss til gull, og ville at vi skulle smake på gyllen iskrem. Det høres godt ut. Det var synd. Jeg ble redd og mistet den. Det er ikke tid for bilder, Daggy. Dette er alvorlig. Vi kunne dra tilbake til iskremen. Jeg går ikke tilbake. Hei, Hæ? Du er skikkelig irriterende. Narvi er en baby, akkurat som oss. Og han er ensom. Stakkars Narvi. Han trodde nok at vi ikke ville være venner. Stakkars Narvi. Det er bare én måte å fikse dette. Tilbake! Det smaker ingenting. Narvi, ikke vær redd. Vi vil være venner. Narvi, vil du leke med oss? Wow! Jeg digger det! Jeg er lei for det. Alt jeg ser på ender opp med å bli til gull. Til og med kjæledyret mitt er blitt en gullstatue. Vi må hjelpe han. Det går bra, Narvi. Jeg forvandlet alt til iskrem før jeg lærte å bruke kreftene mine. Du må bare øve litt. Her! Du kan låne Shaq sine solbriller, så du slipper å dekke for øynene. Jeg fikk nesten gullneglelakk. Wow! Så moteriktig. For en stil. Jeg elsker det. La treningen begynne. Ser du de tingene der? Greit. Vi prøver sakte. Det blir kanskje litt vanskeligere enn jeg trodde. Wow! Det virker som jeg kan kontrollere kreftene mine nå. En test. Nei, det smaker ingenting. Det er fint å drikke fra tåteflasken sammen, uten å bekymre seg for at noen blir til gull. Jeg visste du ikke hatet babyer. Takk for at dere er vennene mine. Golden Magic Tears! Wow! Det er wow!
jeg forvandle noen andre til gull. Men stakkars Nara, vi må hjelpe. Kommer Crybabies til å hjelpe Nara bli normal igjen? Ikke gå glipp av neste episode. Vår nye venn Narvi. Tina fant ut hvordan man forvandler noen tilbake til et kjæledyr. Vi måtte reise til regnbuesjøen på en luftballong. Ah! Dette er gøy! Legenden om Narvi, del 3. Ah! Og nå, nødlanding! Endelig fremme. Var ikke det spennende? Spennende! Vi krasjet nesten jo. Jeg er svimmel. Endelig er vi her. Hvor er innsjøen? Vi er ikke fremme, Tina. Regnbuesjøen er på andre siden av fjellet. Hva? Oh. Water, that's where magical and pure, so refreshing and so bubbly. La meg se. Ifølge kartet er vi veldig nærme. Vi må bare gå gjennom den hulen der. Det er for mørkt. Jeg ser ikke noe. Dreamy, ikke vi heller. Jeg har en idé. Wow! Så kul! Kom igjen! Vi følger Rim så ingen går seg vill. Ok, god idé. Kom igjen! Snø! Liker det! Så kult! Er dette snø? Så fint! Jeg har aldri sett snø før! Hva er det til? Til å ha snøballkrig og... Ta den! Vi er på et viktig oppdrag. Noen av oss har lyst til å bli et vanlig kjæledyr igjen. Å ja, det er sant! Stakkars Nara! Ups, det var den siste. Water, that's more magical and pure, so refreshing and so bubbly. Kommer vi noen gang frem? Jeg er til og med lei av å synge. Bruk parfyme. Noe nytt vil komme til syne. Endelig, jeg er så nervøs. Wow! Regnbuesjøen. Husker dere seremonien? Vi synger høyt for å hjelpe vennen vår. Nara dukker 3 ganger, men vi må være forsiktige, for fisken sover kanskje. Hva ler dere av? Vi må hjelpe vennen vår. Hvordan får vi Nara ut i vannet når sjøen er frist? Frist? Nei. Det går fint. Vi går på skøyter. Lady, forsiktig. Wow, hvordan gjorde du det? Jeg vil også! De bevegelsene er veldig avanserte. Ser ut som moderne dans. Forsiktig, Narvi! Isen slår sprekker! Oi da! Ikke rør deg! Oi, hva gjør vi? Hjelp! Isen er veldig tynn her. Jeg kommer til å falle i vannet, og det er iskaldt. Kom deg vekk da! Vent litt! Jeg har en idé! Voilà! Vi forvandlet isen til gull! Og den sluttet å slå sprekker! Oi, men vi mister balansen allikevel! Lenge leve Narvi! Klare for å synge? Med disse ord, hell og lykke vil begynne. Vannet vil hjelpe oss. En gang til. Don't come rooted in the back. Må energi. That's more magical and pure, so refreshing and so lovely. Det var veldig kaldt. Vi må prate. Med dine krefter og mitt talent kan vi utrette store ting. Missy, slutt å snakke butikk med
Narvi et øyeblikk. Jeg har forberedt en stor velkomstfest for ham. Tusen takk, babyer. Golden magic tears. Wow! Kul! Ah! Gyllen pyjamas! Narvi og Nara bodde i dalen med sine nye venner i all evighet. Wow! Gyllen iskrem! Kjempegodt! Smaker ingenting. Men du får gul tunge.